økodiologi. Kontekstuelle perspektiver på miljøetiologi. Av Bård Mæland. Boka inneholder artikler som blant annet diskuterer hvordan side ved trinitarisk teologi kan benyttes for å utvikle en kristen gudeforståelse som både er relevant og utvidende i forhold til økologiske innsikter. Dernest behandles bestemte miljøutfordringer. Boka har samlet bidrag fra Stavanger-konferansen i økoteologi som ble avholdt på Misjonshøyskolen 2007. For å lese mer om boken, klikk linken under.